Nettopp vært vitne til at Valdres G19 interkrets har slått Skeid 3-1 på Blåmyr her. Står her med tomårsskårer Simen Høglid. Kan du si litt om første og andre skåringa di? Nei, det var artig det. Første er jo corner som er... Det er jo ikke meningen av å score, men jeg må hvert at den går inn. Andre har vel kanskje litt flaks, men Sein står ute og er greit å prøve når det er såpass nærme mål. Så det er moro. Artig at Robert skåret 3-1-mål også. Så, så ofte han skåret, så det er artig. Du hadde mye av spillet i dag, og var en fortjent seier. Ja, det synes jeg. Jeg synes jeg også styrer kampen, kanskje spilte det første gang. Da synes jeg å styre banespillet litt uavhengig 25 mål. Andre ganger så hadde jeg kanskje hatt sett litt mer sjanse, men Skeid tar over etter oss 2-0-målet. Så når det passer på slutten, så er det godt å få 3-1-målet der, så var jeg rodd i land. Hvor viktig var det med en 3-poenger nå etter en... Så middelstart? Ja, det er sant. 1 poeng på 3 kamper, nå har vi 4 på 4, så det er veldig viktig og godt å ta med poeng her på hjemmebane. Det er her vi må vinne kampen vår om vi skal klare hele oss. Så det er det som er målet, å hele seg. Så det er greit å få begynt poenghentingen i år også. Så herlig ut den corneren. Er det, skårer du ofte på corner? Direkte? Nei, faktisk, tror jeg faktisk det er første gang vi gjør det. Ja. Så det er artig. Så hadde jeg en på laget her som Restad som gjorde det for et par år siden. Så det er ikke så ofte det skjer, men når det først skjer så er det veldig leilig. Gratulerer med 3 poeng mot Skeid da. Jo, tusen takk for det.